Niklas, første gang du er med på treningsleir med A-laget til Brann. Hvordan synes du det går så langt? Nei, det er utrolig deilig å komme ned her og være sammen med de andre her og få trent hardt. Og, ja, jeg fikk ikke trent for fullt, og jeg måtte trene litt alternativt. Men ja, det er deilig å komme ned her, og det er noe nytt. Så, ja. Ja, du, mens de andre hadde spilløkt, så var du med fysioen her og gjorde litt sånn øvelse utenom. Men det så ikke lett ut der. Nei, det var tungt det også. Men jeg skulle jo helst vært ute og spilt selv også. Men ja, må bare gjøre, få det unnagjort, og så får jeg håpe jeg kan være med de neste dagene. Hvis folk er bekymret nå for at du er skadet, så er det, man er bare veldig forsiktig. Ja, man er veldig forsiktig. Så jeg har bare en liten kjenning, så jeg bare tar det litt rolig nå. Så jeg er ikke skadet. Hvordan, altså en treningsleir nå der man får alle med fra start, hvor viktig er det for å komme seg inn i laget og den biten? Nei, det er veldig viktig å få samlet alle og få startet på en måte på nytt skikkelig. Vi har ikke hatt så lenge pause, men ja, bare få startet veldig godt hele gjengen. Så bare bygger vi oss opp og var sammen, så blir det bra. Og så i fjor, da du kom inn i A-laget, så var du jo desidert yngst. Men her nede ser du ikke det. Hvordan er det å ikke være yngste mann? Nei, det er... Jeg har vært vant til å være yngste mann. Men jeg er jo fremdeles en av de yngste. Jeg er tre yngste nå, tror jeg. Men nå har jeg flere kompiser med meg, så ja, det er jo det er kjekt det. Men vi har ikke funnet så mange unge sånn at du slipper unna å rydde utstyr i den biten. Nei, jeg må fremdeles være med å rydde utstyr. Dag to nå, det er en god del dager igjen. Hvordan ser du for deg resten av leiren her? Nei, jeg ser for meg hard trening og god stemning og ja, egentlig bare ha det gøy og ikke minst, som sagt, trene hardt og ja, være seriøs på feltet og utenom og ja. Veldig bra.